Som du vet, så føriska King James okkara 400-500 år sanka i reformationsbiblia. Og som du nok alla fæta etter håndene, så skriver jeg Kristus vi CH. Og Matteus, altså her skal du sier ikke Matteus, men Matteus. Det akkurat som du sier ikke at du først nian i hian, du først nian i hean, du skal ha det her, som svinningarna har varvått. At det Matteus, og jeg skriver Kristus vi CH, og til sjuttan grund for søren. Til sjuttan grund. Luthers bibel, hvordan skriver Luther Kristus? CH. Hvordan skriver gamla danska Kristus fra 1640? Og tar varvøyda der fra 1500. Du sørst her. CH Kristus. Hvordan skriver Skrøder, som gav ut fyrstu prenting av Guds år i føreskon i 1823 av Matteusar evangelium? Ja, hvordan skriver jeg Matteus? Så du tar... Han skriver det så, M-A-T-T-H-E, Evangelium Sancta Matteusa, av førest og dangst. 1823, sier 28, det var 23. Men hikk, av føreskon skriver han, av henne Jesus fødder, som kallast Kristus, vi ser ha. Og jeg har spurt en kønan uslending, som godfrøyngur, malfrøyngur, folkeskolelærare og ditten datten. Og den klokaste malmæver jeg kjenner i Íslandi, han sier til at det tog at Kristus og griskon skriva vi X, og det ble uttala Christos, det er fysika, og det kan best lysast av vesterlenskon og okkara malen her, som vi ser ha. Men vi sier allikal Kristus, men det kunne være Kristus, men det er sjående Kristus. Og så, fidusen, eller møyningen vi kommer å skrive det, vi ser ha, det er for at skjera det ut i papp, at dette er en reformationsbibel, han der røyer ikke av 1841 framater, for atter 1841, han er ikke vi vestkott og horst og alt annet kavhøy lorst, og alt annet som kommer alt annet til å gjøre. Han der planter sånne føtter atter her, og ikke til å si at King James-bibelen har sjående Kristus vi ser ha og alt det, ja. Men jeg vil vise det her, at fyrsta prentingen av Guds årige føreskon, hei Kristus vi ser ha. Og takk meg ikke ute, men jeg halte også at Øslandska Gudbrandsbibelen, og videier Bibelen fra 1824, Gudbrandsbibelen fra 1544, at tar brukt Østene, se ha for Kristus. Og hvordan skriver jeg PS for salmer, og saltaren, og vet du hva? Det gjør man enda svenskon, og en svenskar akkurat skrivet til min, som hever utgivet til svenskor reformationsbibelen av Nudgen. Han ber meg senda føreskul King James til som tøyen kommer ut, og så sender han meg til svenskor reformationsbibelen, som jeg omgang til å se. Men han skriver saltaren, P-S-A-L-T-A-R-I-N. Og det skriver Gudbrand Røysene. Og hva skal skrive her? Psalmebok. Men det er ikke at P vil uttale, men det er at det er rauten. En salmer utan P her er ikke rett. Gånger ikke alle rautene. Men det er her, ja? Psalmebok, eller salmebok. Så det er grunden til at jeg gjør det til. Til halta meg være rævelian og undalian og lengt ute. Nå er det tid som vi så inn av. Hette Luther, psalm. Og tyskun sier man altså psalm. Og
Der psalter, saltaren. Hadde edle gonger lengt at til mialdna her. Og ja, salmebok stender her, men salmebok, ja? Så at, ja, det som jeg sier til det at dette okkara reformationsbiblia som burde være kommet ut i og for midt i 1500-tallet. Hadde vi haft så mye flere føringar som kunne gjørst det ta, men det ikke vært for nå, altså. Victor Dahl tar gav det alexandriska skræpo, og det kunne sikve henne opp hvis du vilja, men jeg nærst han ikke. Jeg råkner ikke Dahls av Bibel, eller Victors av Bibel som Guds år i brøver, det alexandrisk skræpa. Jeg halder med det Guds år. Gjør så vel.